min kanal. Hallo, mitt navn er Emma Bråten. Om du ikke følger meg her på YouTube, så husk å abonnere på kanalen min ved å trykke på abonneringsknappen under her et sted. I dag skal jeg ha en ny Junkyard-video, endelig! Endelig vil du sponse meg igjen, woo! Så det er lenge siden sist, så... Ja, jeg er veldig gira. Jeg elsker å få nye klær. Det er så teit. Jeg hører så teit ut nå, fordi stemmen min er helt fucka, fordi jeg har vært syk i en uke, og så har jeg bare vært liksom bare hes og hosta en uke sånn etterpå, så jeg er fortsatt ikke helt frisk. Så inni hodet mitt nå, så hører stemmen min helt merkelig ut, og det gjør den sikkert også på kamera, så gleder meg til å redigere dette her etterpå. Uansett så skal jeg ha en Junkyard-video, som jeg sa. Jeg skal ha en try-on Junkyard-haul, som jeg har hatt flere ganger her på kanalen. Det vil si at jeg har fått noen nye klær fra dem. Og det er plagg jeg har valgt ut selv, så jeg gleder meg kjempe mye til det. Jeg vil bare også si det mens jeg husker det. Husk å følge meg på Snapchat, jeg legger ut masse morsomt her. Ok, i hvert fall på YouTube-snappen min, så legger jeg ut mye sånn YouTube-relatert og forteller når jeg skal lage videoer og så videre og oppdaterer dere på den fronten. På den andre Snapchaten min så kan dere egentlig bare følge meg når jeg er på party og legger ut fylla snaps og legger ut sånne snapper som, ja, I don't know. Legger ut dumme snaps kanskje. Og andre koselige snaps da, så husk å scan begge disse snappene som kommer opp her nå. To forskjellige snapchatter, så følg meg begge stedene. Eller så var den her, jeg husker ikke hvilken side det var. Nå skal vi åpne denne her. Årets påskemysterium, hvordan klarer de å få plass til alle klærne opp i den lille pakken her. Da kan jeg egentlig bare åpne den. Ok, grunnen til at de kanskje får plass til alt dette her er vel fordi at jeg starter å velge mer sånn sommer-vårklær nå, så de er mye tynnere. De starter bare på toppen. Ok, så det første er en t-skjorte. Den er hvit, og så har den sånn blader. Et stoff med blader midt på. Jeg elsker blader, sånn fun fact faktisk. Den var kjempekul. Og så er den, går rundt sånn på begge sidene. Dere får try and haul, så dere får se hvordan den ser ut på, så det er litt enklere. Men den er jo dritkul, herregud. Den kommer jeg til å bruke masse i sommer. Det er sånn perfekt, så man bare kan stappe ned i sånn boyfriend jeans og sånt. Så blir man liksom casual og avsluttet og bare... Yeah. Ok, neste ting er en gul t-skjorte. Jeg elsker gult. Alt gjort, egentlig. Den ser sånn ut, og den gikk opp til large i. Jeg bruker egentlig medium, men jeg ville ha den at den ikke var helt tett sittende. Og det ser ut som den kommer til å være liksom bitte grann oversized, og det er jo kjempefint. Next up, det her. Ok, det her er et set. Du åpner overdelen først. Denne her har jeg vært skikkelig nysgjerrig på. Så dette er noe som jeg absolutt sikkert kommer til å bruke masse i sommer, hvis det passer. Det er en skjorte, bare med korte ærmer. Og så er den sort med sånn blomster på. Jeg fikk litt sånn her Hawaii-party-feeling av dette her. Det kunne jeg brukt på liksom en temafest, men jeg synes det er veldig kult med skjorter med korte ærmer. Jeg elsker nemlig å bruke skjorter på sommeren, men jeg blir veldig fort varm. Så i fjor sommer så husker jeg at jeg tenkte, jeg skulle ønske at jeg hadde skjorter med korte ærmer. For liksom t-skjorter blir så kjedelig noen ganger. Og da fant jeg den her, og den synes jeg var kjempekul, så jeg kan selvfølgelig starte med mye annet enn denne matchende shortsen her. Jeg har ikke tok med den matchende shortsen da, fordi jeg elsker set også. Og den tror jeg gikk opp i en størrelse, tror jeg. Ja, jeg gikk opp i størrelse large, fordi shortsen så sinnssykt kort ut. Det var sånn, liksom halvparten av rumpa mi stikker ut eller noe. Så det ser ut som denne her kommer til å passe bra. I think so. Den ser i hvert fall, den er helt lik som skjorten, så det blir litt sånn matchende set. Dritkult, jeg håper det passer. Og merket er faktisk Vans of the Wall, så de har jo veldig fine sko. De har mye fine klær også, men jeg har aldri hatt noe annet enn skoene til Vans da. Så nå kan det bli sommer. Nå har jeg to ting til.
Det neste er en bukse. Ok, så der er en bukse. Jeg håper den passer, fordi jeg hadde så lyst på en sånn sort joggebukse, som ikke er sånn skikkelig baggy, men at den var litt mer sånn trammet opp da. Så jeg håper at den blir sånn som den var på bildet. Men så ja, den er bare sånn litt ramtykk joggebukse, sånn at da kan jeg liksom bruke den til vanlig, og uten at liksom folk tenker, oi shit, hun går med joggebukse, ikke sant? Det har blitt sånn veldig on the go outfit for meg og sånt noe, sånn typisk klær jeg har på meg når jeg bare må slenge på meg noe og stikke av gårde, er faktisk chilleklær altså. Chille faktisk. Altså jeg elsker klærne til Junkyard, så jeg bruker hele tiden de genserne og t-skjortene som jeg har fått av dem, og også et annet par med joggebukser med noen sånn hull på knærne, som jeg bare slenger på meg hvis jeg bare skal ha på noen klær, uten å tenke over hva jeg faktisk gidder å ha på meg. Så disse her kommer jeg sikkert også til å bruke kjempepasse hvis de passer. Neste og det siste plagget er en genser. Jeg synes det var sykt kul, og jeg elsker gensere. Det har jeg sikkert sagt 100 ganger før, men jeg elsker sånne gensere som er, i stedet for t-skjorter, så er det gensere. Altså sånne tynne gensere, om dere skjønner da. Sånn som denne her. Så derfor bestilte jeg en til. Jeg har flere fra Junkyard, og jeg elsker de. Jeg bruker de så mye. Ja, den er helt hvit, og så har den en sånn liten rose foran her, som var utrolig, utrolig fin. Og så har den en stor rose bakpå. Jeg hadde jo sykt lyst på en hvit genser også, så det var sånn, det var kjempesøtt. Og så var den liksom litt sånn, litt ekstra detaljer da, med det trykket på. Det var alt jeg har fått fra Junkyard. Tusen takk igjen, Junkyard, for masse fine plagg. Og så håper jeg at dere likte denne videoen her. Og så må dere huske at alle plaggene er linka under i infoboksen. Så hvis dere har lyst til å sjekke ut noen av plaggene som jeg viste her i dag, så står det linka under i infoboksen, så slipper dere å lete selv. De står rett under her. Og fordelen ved at dere trykker på linkene i infoboksen min også, er også at hvis dere går inn der nå, og selv om dere ikke kjøper de pluggene som jeg har vist dere i dag, men hvis dere kjøper noe mens dere er inne på linken min, så får jeg liksom en bitteliten prosentdel av det dere kjøper for. Og det er ikke så utrolig farlig for meg, fordi jeg har ikke den største YouTube-telefonen for å si det sånn da. Det er noen visse andre YouTuber som tar den største kakedelen. Men det som spiller en rolle er at hvis dere bruker linkene mine, så kan det hende at jeg kan fortsette å gjøre samarbeid med Junkyard, som jeg har veldig lyst til, for å være ærlig. Så da må dere gjerne bruke linkene mine under infoboksen, for da kan jeg fortsette å få klær fra Junkyard og lage sånne videoer som dette her. Jeg elsker jo å lage sånne hauls og motvideoer og sånt nå, så det er noe jeg kommer til å fortsette masse på kanalen uansett. Så stay tuned for det. Ok, det er skikkelig teit bare. Gå inn på linkene. Så hvis dere likte denne videoen her, og vil ha flere hauls og flere sånn outfit-videoer eller try-ons og sånt nå, så gi videoen en tommel opp. Gjerne kommenter under. Vil du ha flere sånne type videoer her, skriv ja! Og så gjerne kommenter under hva slags videoer dere ønsker fremover. Jeg vet egentlig ikke helt hva slags videoer jeg skal legge ut, så dere må komme med ideer. Husk også å abonner om dere ikke gjør det fra før, og så ses vi veldig snart igjen. Ha det bra! Ok, det var skikkelig teit. Ha det bra! Nei, faen da. Ha det bra! Ok, herregud.